eldre, men kom av sterke Nils Dagå. Og den sto på Langedal I Trøllebøtten. Der du har vært mange ganger, tror jeg. Ja, ikke så mange, men jeg gleder å høre det. Ja. Og der saga slik at sterke Nils, som da var en navnspurt kjempekar, han så seg om etter rydningsland og ville rydde seg en gar eller husmannsplass. Og så resten av Trøllebøtten og snakket med bonden på Dale, og bonden på Dale sa at du skal gjemme for rydningsland av meg. Og så tok han med seg opp I Langedalsdalen, og der han syntes sterke Nils det var laglig. Og da sa bonden på Dale at jeg så fornøyd for at du vil slå deg til I Trøllebøtten. At du skal få til begynne med til Hysing her, skal du få det tømmeret som du greier å hugge og slippe fram med egen kraft du greier å få til Tons på en dag. Og sterke Nils sette I gang og hugge, sikkert tidlig om morgenen, hugge ned på store tre og kabber de opp slik som det passet til tømring, og så drog han og sløpet og kastet og lunda på dette, og fikk til Torns så mye tømmer at han bygde denne stago. Og det nok ikke småtritte karstak. Han var altså født I Kvitsøy på en plass som heter Rulleteig, eller Rullerud. Og det var I 1722, mener de. Eller det kunne være 21, og det litt usikkert visst. Og så ble han skamslegen I 1800. Men han for da rundt omkring I bygdene Noko, var tjenestegutt på prestegarden I Seljord. Og han bodde på Ramskjei I Nordbygdi I noen år. Og ble gift med en som heter Anne, og så rydde de opp Langedal og bygde hus og flyttet dit. Han var ualminnelig sterk, og de fortellingene om styrken hans, de velkjente. Og Hølge Gange var den som formidlet sagaen om sterke Nils til langbøstefar, Jørgen Tellnes, som da skrev denne boken om sterke Nils. Og disse visene som det da folketomer til. Det mange krafttak som sterke Nils har gjort. Og han har vel lyft og velta disse steinene som stod ute på tomt I høyre sterke Nils-tone. Og han har henta skuresand opp I sandruten og fare sikkert ivi trakt inn her med den tomme sekken med sand til prestegarden. Og han bar hjemme til kyr ut av gjesleskogen som hadde brøt til foten. Og det mange slike forundelige sager om styrken av sterke Nils. Men det noen ting som vi bør takke fram omkring personen og folk I. Og det var den tingen at de var veldig opptekne av at tingene skulle være fine. De hadde estetisk sans. Og det kan en se på tømmerarbeidet, og det kan en se på en del av de tingene som at etter sterke del, som vi kan se på I sag som en høres mye av. Og der det slik at det en håndhamret sak. Og den, det kan en kjenne, hvis du trykker neven etter henne, så kjenner du at hun er ujang. Og det som karakteristisk og veldig artig, det at her en rosett I enden på sagi, som syner at sterke Nils veldig gjerne ville lage fine ting. Ellers så ble han sinnet hvis det var noen som behandlet dyr I dårlig. Og fra Ramskjær der ser de ned på ferdselsvegen I Bronkebergskogen. Og der kom det to stykker med et lass fra Midtreisa på Størland I Vestheia. Og så har de forlest hesten. Så når de skulle opp den bratte bakken rett ned fra Ramskjær, så greide ikke hesten det. Og så drev de og
De leste ikke av, men de skar seg vidur og svega på hesten og slo med taublykka. Og dette satt Sterke Nils og så på fra tornet, eller fra Glafer på Ramskjei. Og da sprang han ned, og der er Hengebratt Nivi, men han sprang ned der og treiv tak i disse karrene og sa at «I verden er det det jeg finner på, for å slikke testen». Og så gav de vel liksom litt vondt og sa det, «Hva vil du gjort da?» Sprett ifra hesten, sa han, og så treiv han tak i kjekeren, og så dro han lasse opp den bratte kneiken, ja. Det som hesten ikke har orket. Ja. Sørgoen om Sterke Nils er for så vidt ganske godt kjent. Og der er dokumentert en del av disse karstatjonene hans, mellom annet den steinen som han lyfte og la til rettes for noen juringjenter som satt bort på Satabakket ved den eldgamle ferselsåret, Rivegen. Og så kom Sterke Nils der, da var han tjenestegutt i prestegarden. For dette er en husmannsplass under Skårnes prestegarden. Og da satt det to jentunger der, og så lå denne steinen litt ned i skråningen og lå litt skrått. Og så sa Sterke Nils at det er en laglig plass å sitte han på når det gjeter, sa han. Ja, men han er ikke så god å sitte på, sa Einar i fe. Han er så skrå. Ja, men det skal vi rette på, sa Sterke Nils. Så tok han tak i steinen og lettet han opp og svevde seg og la den fint og flatt langs med veien. Og den steinen ble kallet Sterke Nils-stein, og den flyttet de ifra Satabakken til Seljord kirke, og der ligger den dag i dag. Og da vog de inn. Og det er fortalt at de var to hester, og jeg husker ikke hvor mange mann det var, for å få denne til rettes. Jeg tror det var på kanskje 6 mann. Og da så fikk de vøyen, og da viser det seg at den vek 570 kilo. Ja. Og det er ikke lite rygglyft. Og dette er de prøver for på de forskjellige vektlyftere. I Jernborg og ingen som er greit akkurat det og lyften. Og så var det da dette at han på sine eldre dager gikk på legd, som jeg sa, men han prøvde å pusle og arbeide jo, mellom annet sa smianen. Og en dag han sto i smio der, så kom der noen unger og var uvenner, og så tok Sterke Nils og riste i disse guttungene, halvvokstringene, og sa at dette å slåss er ikke noe, bruk kreftene til noe nytt ut. Og så fløg den ene av de hjemme til å sladre og sa at Sterke Nils hadde vært hardhent menn. Og så kom de der og ville gjøre opp med Sterke Nils, 3-4 karer. Og så stod det en aske meg ut ved smyveggen. Og så når Sterke Nils bøgde seg ned og gikk ut av smyo, så var det en av karrene som tok den aske meien og slo til den i høvdet, så at den datt i fjendel. Han slo den vel i svime, tenker jeg. Så han greide ikke å gange inn. De måtte bære han, eller de kjørte den, for han var stor og tung. Og så tok de inn i stovet på Dale, og der lå den i 3 døgn før den døde. Ja. Så det er noe i dette da, at den ble helt legen i Seljord, selv om det ikke da var akkurat direkte avretting, men kanskje mer et uheld.